Hei natten, folkens. Da er jeg ute og går tur, og da er det pratevideo på gang. I dag skal jeg prate om litt sånn løst og fast. Kaller det en lapskausvideo. Først tenkte jeg å si litt om tanker jeg gjør meg når det gjelder den dagen jeg dør. Enten det blir i ung alder eller eldre alder. Tenker som så at hvis jeg dør før samboeren min, da vil det være hun som sørger for begravelsen, ordner med ting og tang der, og bruker til å ta pengene mine for å få grøve meg ned og ordne stein og alt mulig sånn at meg. Men jeg tenker på hvis hun dør først, og jeg blir rett og slutt, og jeg ikke finner med at noen partner før jeg dør, da tenker jeg på hvordan det blir med min begravelse og min siste hvile. Mitt siste hvilested som heter det da. Hvor skal jeg? Hvordan skal jeg ordne opp med deg da? Ikke har jeg hatt noen, for ikke har jeg søsken. Ikke har jeg unger, ikke har jeg foreldre. Og ikke har jeg tanter og onkler. Og søskenbarnet jeg har, de er fraværende, mildt sagt. Så de kan jeg ikke få billig ta med alle søskenbarna mine, det kan jeg si med en gang. Enten de ser dette litt, så er jeg veldig skuffet over søskenbarna mine. Så hvis ikke de kommer til å grave meg ned, så det jeg tenker på da, blir jeg grøvende på sånn ukjent gravsted med uten navn og nummer, for å si det sånn, eller hvordan blir det? Får jeg en gravsted med navnet mitt på? Er det noen som kommer til å stelle grava mi? Det er mange sånne tanker gjør meg rundt ettermælet mitt, da kan du si, da, den dagen jeg er borte. Ikke at det er så mye bekymret, for er jeg borte, så er jeg borte, og da er det liksom ikke mitt problem lenger. Men det blir at det gjør meg mine tanker rundt og likevel. Så jeg lurer fælt på sånn at det blir, og på en måte så håper jeg at jeg skal dø før samboeren min, selv om det er egoistisk å si. Men det er rett og slett fordi jeg vet det blir helt jævlig for meg i milde hender, hvis jeg skulle oppleve det først. Og det er en tanke jeg torker tanken på, for å si det sånn. Om hun skulle gå før meg, så vil jeg jo klare meg på en måte, men det blir jo som å starte et nytt liv. Så jeg orker ikke tanken på det. Så mitt håp da, er at jeg skal dø først. For da vet jeg at da oppfyller samboeren min det ønsket jeg har om henne skal ligge i henne, og litt hvordan gravsted skal være, og begravelse og litt sånne ting. Så vi har litt tanker rundt da. Så jeg er såpass ego at jeg håper jeg går først, men jeg håper det blir lenge til. For jeg er livredd for å dø, det må jeg bare si. Frykter døden veldig, for jeg frykter ikke da bare å dø, som jeg har sagt før, men jeg frykter øyeblikket der jeg går bort, det frykter jeg. Men det skal jeg ikke gjenta nå, for det har jeg sagt før. Litt sånn alvorlig start på denne pratevideoen. Jeg kan ta litt mer sånn hverdagslige ting. Hva skal jeg si? Jeg har drivet og makulert noen gamle papirer i kveld, akkurat når jeg fikk ut på tur. Jeg har hatt en del gamle papirer fra mamma og pappa. Spesielt for tida da mamma var rett alene, og hun var på sykehjem. Og pappa gikk bort, og alt som hadde med både skifte til dødsbo etter en pappa til en mamma, og alt som var med bergemål før en mamma i forbindelse med at det var dement og sånn, så ble det fryktelig mye papirer. Og de papirer har jeg gått gjennom nå. Og så har jeg makulert alt som det var fødsels- eller personnummer på, da. Fødselsnummer og personnummer på. Slik jeg kan misbrukes. Og gått gjennom det, makulert det med personnummer, alt det andre har jeg kastet. Det er smittet er sånn veldig sensitivt. Det har jeg kastet i papiravfallet, så jeg driver med det to kvelder faktisk. Jeg drev med det før i ukes tid, tror jeg, så har jeg gjort litt i kveld. Og nå har jeg fullført den påsen med gamle papirer som jeg hadde liggende. Så jeg føles godt å ha gjort det. Jeg har lidet seg i 2017. Så jeg har somlet fælt med å få tatt tak i meg selv. For å makule de papirene, da, men nå er det gjort. Og alt jeg har gjort en sånn ting, så føles det veldig godt. For det gjør noe nyttig. Husarbeid lignende. Da er det slik at jeg får en veldig god, jeg kaller det mestringsfølelse inni meg, etter jeg har fullført en jobb.
en oppgave jeg har satt før meg. Da synes jeg det er godt å vite at jeg har fullført den oppgaven, at den har gått som det skulle. Og at jeg har gjort en god gjerning, rett og slett. Nå er det ikke alle tingene som går like godt. Jeg rydda på varmtvannsberederen på boden vår for noen dager siden. Der var det veldig mye tomme blomsterpotter. Men det viste seg at samboeren min ville ta vare på alle disse tomme blomsterpottene. Så jeg fikk ikke kastet dem. Og derfor var det bare så jeg tømte alt som lå oppe på varmtvannsberederen. Og så sette jeg det oppe på med vasketann. For det var litt møkt der. Og så vasket jeg, og så sette jeg oppe på alle tingene. Og når jeg var ferdig med den oppgaven, så føltes det som jeg ikke hadde gjort noe. For da så det like ens ut som det hadde gjort før. Kanskje litt mer systematisk der enn det var. Men ellers så var det ganske likt slik det så ut før jeg begynte å rydde. Og da manglet jeg den gode mestringsfølelsen som jeg har når jeg har gjort en god jobb. For da følte jeg at jeg har gjort en jobb som ikke var til noe nytte, men uansett. Det var greit å få gått igjennom og se hva vi hadde her, da vi fant noen redskap og noe verktøy som var greit å vite om at vi hadde. Og der fikk jeg lagt over på en annen plass der vi har andre verktøy. Så slik sett så var det litt nyttig i det da. Men å sette opp, ta bort ting fra en plass, og sette på plasset uten å kaste noe, der føler jeg bortkastet. Da får jeg ikke den mestringsfølelsen som jeg får ellers hvis jeg har ryddet noe der det har vært kastet en del. Der ser tydelig etterpå at jeg har gjort noe, for å si det sånn. Ja, da tror jeg avrunder denne pratevideoen. Dette har vært veldig sånn lapskjøs greie. Litt om makulering til papiret, litt om husarbeid, litt om døden og begravelse. Så her har jeg vært innom både hverdagslige ting og litt mer sånn eksistensielle spørsmål, da, kan du si. Så da avrunder jeg. Takk til dere som så på. Vi høres ved en senere anledning.